Hallo og hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av Dark Souls med Fru Bruse. Siden sist så har Fru Bruse byttet litt på utstyret. Hun har tatt på seg de klærne til den Firekeeperen som var drept i Firelink Shrine. Og hun har byttet ut The Black Knight Sword med Gravelord Sword, bare for å teste det litt. Se hvordan det er. Og der borte er da det store bålet, som hun virkelig har brukt litt humanity på å få stort og flott. Og det er da rett over Andre over Stora. Og foran Fru Bruse nå er Sense Fortress. Kingseeker Frampt, han slangen som dukket opp i Firelink Shrine, sa jo at det var A Devious House of Traps. Og på en beskrivelse av et våpen tidligere, jeg lurer på om det var Flamberge, eller hva det heter, som hun så på nede hos Shiva, så sto det at det var i Sense Fortress, så var det Slithering Serpent Men. Devious House of Traps, ja. Og ja, der var Sense Fortress. Om Fru Bruse ser rett foran seg nå, så jeg ser at det er en liten del av gulvet som stikker høyere enn resten. Kanskje ikke tråkke på den. Oi. Og her ja, her var det Slithering. Oi, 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 for en hurtighet. Oi, nå tråkket jeg opp på den, og der kom det noen piler, ja. Ja, ja, det var bra at jeg traff han i stedet for. Ja, det er ganske langsomt, det våpenet her. Men vi får se. Til å fungere greit. En soul of a brave warrior. Da kan faktisk Fru Bruse bruke den, og så løpe tilbake igjen til bonfiren og levele opp intelligence en gang. For da kan hun bruke Velkas talisman og sjekke ut det mirakelet som hun fikk. Litt grann der, bruker Soul of a Brave Warrior. Sånn, så legger vi opp til 16 Intelligence. Sånn, og Attune Magic, da kan man ta vekk kanskje Fireball. Og så prøve Gravelord Sword Dance. Sånn. Se hvordan det funker. Velkas talisman. Kan jo prøve det på noen av de stakkaren borti her. Det skal komme sverd opp av bakken rundt henne, visst nok, ifølge beskrivelsen. Så får vi se. Se hva som skjer. Det tar lang tid å få i gang. Og det er ok. Ja, det var jo fint når du først traff, men det er litt sånn vanskelig, eller litt sånn tilfeldig virker det som, hvor du treffer. Og det tar veldig lang tid å få i gang, og det bruker 20, det kommer opp 20 sånne sverd fra bakken, ser det ut som. Hver gang hun bruker det, så kan hun bruke det to ganger før hun går tom. Ja, kanskje ikke verdens beste, men når Fru Bruse først har meldt seg inn i denne lille sekta til han Nito, så kan hun jo ha det på i det minste. Ok, da blir det å starte på nytt her, og den er fortsatt nede. Prøver å unngå å få oppmerksomheten til begge to på en gang. Og der kommer et hopp, ja. Ja,
det angrepet der er jo nydelig. Det er veldig bra. Ja, når hun først kommer i gang, liksom, så ser det ut til å funke ganske bra. Ja. Det var jo som han sa, han der Frampt, at Sense Fortress var A Devious House of Traps. Virkelig, der er det en ting. Ok. Skal vi se. Det er på tide å ta fram kikkorten her, tror jeg. Så rett fram står en slangemann. Og der oppe står en slangemann med to par armer. Ok. Vel, så får han bare løpe fram og se. Se hva som skjer. Oi, han kaster lyn. Jaha, ja vel. Ups. Sånn, det var det fru Bruse hadde tenkt å gjøre første gang. Og lyn. Ok. Da får vi fru Bruse prøve å få han ut av spill. Sett han ut av spill, som det så pent heter. Men han er for langt vekk til å kunne targetes, så hun må vel inn i nærkamp der, ja. Oi, det ikke så mye lyn, det skjoldet her. Og igjen her, en liten sånn plate som fru Bruse kan trykke på, så hvis hun går opp, så ja da. Der kommer piler ut av den. Men her, to large titanite shard, det er jo veldig praktisk. Skal vi se. Der er det en ting. Der nede står det noen. Kanskje fru Bruse skal gå ned der bare for å få sjekke ut alle områdene. Men det ser ut som noen som kaster lyn, så skal vi se. 65 75, det er ikke så stor forskjell, altså. Det ser ut som om det kanskje jeg kan bruke Eagle Shield, da. Få 10% mer. Ja, ok, greit. Hun kan bruke Eagle Shield. Der står det en, og der står det en, og der står det en. Produser kan kanskje prøve å ta plunging attack på den fyren her, se hvordan det går. Oi, nå er de i gang. Ja, ja, akkurat, ja. Ja, det gikk jo. Så har mye estus, for her går det unna. Skal vi se tilbake til det vanlige skjoldet. Og her, ja, det ligger en ting der, og en ting oppi der. Men fru Bruse kan jo ikke komme til de. Nei, ser ikke ut til å være noe her. Da er det vel bare å hoppe ned, da. Oi! Oi, oi, oi. Og her gikk det sakte, så da tror jeg at fru Bruse bør bytte til Rusted Iron Ring. Ja, da gikk det meget bedre. Skal vi se da. Mm.
bra futt og fart i det sværet her. Selv om det bare er pluss 1 faktisk, det er jo ikke verst det. Oi, sånn, det når de hopper sånn, så er det litt vanskelig å beregne helt hvor de skal lande. Som å komme seg inn på hans høyre side her, sånn ja. Ja, det var en bom. Ups. Skal vi se, soul arrow, er det noe å bruke da? Oi, oi, oi. Skade. Vi får heller prøve å komme seg inn og litt sånn tett på. Det var ikke så lett. Der. Det var bedre. Sånn. Demon Titanite. Det er fint. Å ja, der er en til. Dette sverdet oppgraderes jo med Demon Titanite, så det er jo fint hvis hun kan samle litt av det og gjøre det litt bedre. Oi, tom for stamina. Krise der, du. Men hun tog jo nesten hele... Denne poison-effekten som visst nok skal være, det ser ikke for å bruse så mye til. I hvert fall ikke på disse, men de kan kanskje ikke... De er kanskje immune mot poison for alt for å bruse rett. Scythe. Et litt sånn dexterity-fokusert våpen. En halberd with a large blade, scythe adjusted for battle, designed especially for slicing, however one's false swing leaves one wide open. Ok. Yep, Demon Titanite, or Soul of a Brave Warrior. Ok. Så skal vi bytte ut Velkas Talisman med Pyromancy Flame, for det der Gravelord Sword Dance, det er nok ganske ineffektivt mot disse her, og se her, ja. Her var det en til. Oi, der var det en til i bakgrunnen der, som laver kvalm. Oi, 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 disse her var litt sterke. Den går jo rundt hjørnet, ja da. Oi. På denne karen her, altså. Der hoppa han. Ups! Oh, det var nesten alle hitpoints for du så hadde. Det var... Det er vanskelig det her, altså.
verden. Ups, løp vekk, fru Bruse, løp vekk. Cirka halvveis nede. Oi, sånn. Ja, dette her er et, hva skal man kalle det? Litt utfordrende område. Okay, back off. Glimrende. En Demon Titanite, vel, da blir det med et mye lettere. Ja, for god, så kan jeg bare bruke opp de hun har igjen. Oi. Sånn. Der kommer hoppet, ja. Så lurt å se når man slår inn til veggen. Ups. Ja, bruke Nestus. Det er ikke noe vits å ta noen som helst sjanser her. Nei, det ser jo ut som de er immune mot poison vi ser her. De har jo fått huset slått mange ganger uten at det skjer noen ting som helst. Ifølge beskrivelsen til Demon Titanite, så er det jo en slags levende stein, så man kan kanskje ikke forvente annet. Det er vel helst mer karbonbaserte livsformer som sliter med poison. Der kommer det, ja, så kan vi få løpe inn.
komme? Nei, det kunne vi ikke. Men nå. Der. Glimrende. Titanite catchpole. Våpenet de sitt. Det var jo stas. Skal vi se hva slags våpen dette er. Gikk jeg forbi der? Nei. Der. Titanite catchpole. Det har physical og magic damage. For Bruce kan bruke det. Det er en halberd. Weapon of the Titanite Demon, a faceless stone monster born from Titanite slab. One of the enchanted weapons, perhaps from residual power of the Titanite slab, known for its leaping attack, which comes smashing down on foes from above. Ja, men for Bruce kan jo teste det i hvert fall. Ok, det var vanlig, og så strong attack da. Det er det hoppet. Men hvordan ser da vanlig hoppangrep ut? Var det det? Ja, det var det kanskje det. Tohånd, ja. Og strong attack tohånd. Ja, det er jumping attack. Men den, det er for så vidt kult. Skal ikke bruke den nå, for den er jo ikke oppgradert eller noen ting. Holde seg til Gravelord Sword. Ok, da... Skal vi se, for Bruce kan jo kikke litt her. Ser ut som det. Men, hallo? I den, hva skal man kalle det? Inni der så er det jo en fyr. Et bur, et hengende bur. Der er det jo en fyr, ja. Og der er det en ting. Ja. Og ellers... Nei, ikke så mye å se. Ja, det var oppi der fru Bruse kom inn. Kom inn der borte. Så må det da være en vei opp herifra. Ja da. Stiger det, og her, large soul of a proud knight. Og dette må da være en falsk vegg. Ja da. Ah, da er jeg jo ute igjen. Åh, hallo. Men dette var da han som åpna porten på Sands Fortress etter at fru Bruse ringte i bjella. Han skulle jo tro at han var vennlig, men det ser jo ikke sånn ut. Han gikk jo bare rett på. Kanskje lurt å løpe mellom beina her. Chunk, det er jo fint. Ja, for her var den kjettingen som han dro. Og der borte er André of Astora. Ja, men han... oi, så frus noe... Nei, det var ingenting.
får se her. Nei, det er liksom bare oppi der, så er det noen høye murer. Ja, nei, det er alt. Men nå har jo fru Bruse plukket opp masse Titanite Shard. Altså, nei, sånn Demon Titanite. Så da hadde det jo kanskje vært ålreit å løpe bort til bonfiren igjen og oppgradere det sverdet først som sist. Ja. Men så da blir det jo på en måte inngangspartiet her blir fru Bruse nødt til å gjøre på nytt. Og det skal jeg ikke ta på kamera, for vi skal bare prøve å ikke få minst mulig repetisjon på kamera her. Så da vi får swappen. Ja, det var jo 5 stykker nå. Det burde holde seg fra 318 til 344. 344 til 371. Ja, det er jo bra. Og så krever det 4 da, for den siste oppgraderingen. Fra 371 til 397. Men det får... så har jo forbruset funnet en del soul items også. Kan jo... Det er 5, det er 3, det er 8 pluss 10. Ja, det er da nok til en level det. Sense Fortress på nytt, så da kutter jeg, og så kommer jeg tilbake igjen når fru Bruse har på en måte tatt han der slangemannen på den øverste broa hun løper over. Han som sto i andre enden og bare kastet lyn. Vi snakkes. Nå er fru Bruse frem igjen. Hun har nettopp løpt over broa og tatt han der slangemannen her som kastet lyn. Og her er den fella, og her er kista med som det var 2 Titanite Shards. Ok. Statuer. Det her ser jo ut som disse sorte ridderne, kanskje. Statuer av de, eller er det noen som bare ligner? Det ligner jo veldig på disse Black Knights, som fru Bruse har møtt på enkelte steder. Ok. Her er sånne bur. En fyr som bare står og sover. Ja, fru Bruse skal ikke lave kvalm for han hvis han bare står der og snorker. Ingen vits i å være slem. Her er sånn trapp eller noe, men der kan ikke fru Bruse gå opp. Oi, der var en fyr. Ja. Jaha. Oi, kommer det flere sånne baller? Ja! Oi. Oi, sånn en skikkelig svær kule. Oppi der så står det en fyr. Den bare ruller ned. Men det går an å gå ned ved siden av der, kanskje? Opp der ser det ut som det kanskje bare er rett i trynet på. Fru Bruse prøver å gå ned og så hoppe til side. Wow, der sklei jo. Oi, her. Dette var da litt rart. For der sitter altså... Siegmeier. Oi. Jeg har hatt å bruse tom for stamina.
Der satt altså denne Siegmeier rett ved siden av to slangemenn som ikke brydde seg om han. Det var jo... Kan dette være en liten bøgg at de egentlig skulle vært døde, kanskje? At han hadde på en måte drept de og satt seg her, men så var de levende igjen. Vel, vel. Vi får høre hva han sier. Oh, ho! Ah! Where did you come from? Splendid news, I tell you. Så er det splendid news at fru Bruse har dukket opp, eller har han splendid news? Det er litt sånn uvisst. Not in my sight. Yes, indeed. I've run up against a wall, or a ball, to be precise. I'm afraid I'm a bit too tough to be outrunning those things. So here I sit, in quite a pickle, but who knows? Perhaps we'll have another development. Ja, så han klarer ikke å løpe forbi den kula som ruller der. Han er for tjukk, rett og slett. Så kanskje det ikke bare er rustninger som er litt generøs. Kanskje det er sånn inni ø. Mulig det. Perhaps I could try some rolling. Bah, no chance. My head would spin. Ja. Perhaps, bah. Ok. Så der sitter han, ok. Men fru Bruse er jo lett på foten, så hun kan jo prøve å komme seg opp der. Det ser ut som det er eneste veien å gå, så det var kanskje ikke så mye valg, rett og slett. Og der, på høyre siden der, er det en ting. Ups, sånn. Ja, for da fru Bruse løper opp, rekker opp til... Nei, åh, her var det. Ok. Ok. Ja, det var jo fint. Da kan fru Bruse løpe opp her. Komme videre her, kanskje. Nei, her er det bare statuer. En kiste. Ring of Steel Protection. This ring belonged to Knight King Rendel. It grants its wearer protection by boosting defense against physical attacks. The many legends surrounding the Knight King Rendel. One of the more well-known speaks of his standing down a giant drake and slashing it to pieces. Ja, så det gir ekstra... Defense mot physical, 5 pluss 50 ser det ut som. Ja, det kan jo være greit, men fru Bruse holder seg for Wolfring. Hun hadde jo på den der Rusted Iron Ring, og den er jo helt ubrukelig. Her, så lenge ikke det er noe som er sump å gå i, og her ser det ut å være fast underlag. Ja, da kan bare fru Bruse løpe ned og... prøve på Traverse the White Light. Boss, eller? Nei. Flere statuer. Bare statuer. Ja, se her, ja. Der er det noen piler. Og der er det en plate, ja. Hva er her? Oi, ja. Hallo, hallo, hallo. Ja, kom du her og tråkk på plata. Nei, det hadde ingenting å si. Det er bare... Oi, sånn. Det var en parry med dårlig timing. Jeg trygger med backstab. Hva er her, da? Hva er det som skjer her? En slags plate som går opp og ned. Hva hvis fru Bruse går på den, da? Ja, da, det! Så fru Bruse er tung nok, men ikke han der kjempeslange mannen der. Ja, ja. Oi, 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 ok. Nå er det jo litt av stund siden Knudsen og Ludvigsen og Larmen har gått. Jeg tenkte jeg skulle fortsette litt til, siden jeg kutta litt.
her, men dette virker kanskje som et greit sted å avslutte episoden. Så da er det takk og farvel fra Fru Brus og meg selv, og jeg håper at vi ses igjen i neste episode. Ha det fint så lenge.